Hallo igjen. Som vanlig når jeg lager sånne matteopplegg, så bruker jeg å la det følge oppgaver rett etter den lille teorien man har. Så her da noen oppgaver om koordinatsystemet. Oppgave 1. Sett navn på A. Origo. B. C. Y-akse. D. Første kvadrant. E. Andre kvadrant. F. Tredje kvadrant. Jeg gidder ikke å skrive hele oppgaven der. Og G. Fjerde kvadrant. Oppgave 2. Merk av disse punktene i koordinatsystemet. A. Minus 4,3. B. 7,0. C. 0, minus 4. D. 2, minus 5. Og som vanlig så følger løsningen etter oppgaven. Lykke til!